trikanter er rare, ikke sant? La oss åpne dem og se på noe av disse inni. Hvis vi skjer over langs denne linjen her, så får vi en trikant og en firkant. Uansett hvordan trikanten ser ut, så får vi en trikant og en firkant. Men hvis vi tar og skjærer gjennom et av hjørnene og over motsatt side, så sitter vi med to trikanter, uansett hvordan trikanten ser ut. Men la oss skjære opp trikanten på en bestemt måte, nemlig gjennom et av hjørnene og gjennom midtpunktet på motstående side. Og vi er der, midtpunkt eller sentrum, klikker der, og vi klikker der, og vi ser at vi har fått et midtpunkt der. Så går vi opp og bruker linjestykket mellom to punkt, der og der. Da betyr det at vi har skåret den trikanten i to, og vi har fått to trikanter som vi har vist tidligere. Så skal vi se litt på hva betyr dette for arealet av disse to trikantene vi har fått nå. Da skal vi bruke et lite triks. Vi skal gå opp der og velge mangekant, og så legger vi en mangekant oppå den ene trikanten, slik, og en mangekant oppå den andre trikanten, slik. Så går vi inn på vis, algebrafelt. Da er det slik at vi har trikant her, og vi har tre trikanter. Den underliggende trikanten, den ene trikanten og den andre trikanten. Det vi skal gjøre, det er å skjule den underliggende trikanten. Da har vi fått det på plass, og vi kan skjule algebrafeltet igjen. Vi går bort på areal, klikker midt på, og vi ser at når jeg drar over her, så ser vi at trikanten merkes. Så hvis jeg klikker der, så får vi opp areal der. Og hvis jeg klikker på den andre, så får jeg opp areal der også. Jeg kan til en viss grad flytte på disse, hvis jeg ønsker det. Og vi ser der at arealet er det samme. Slik at når vi kutter trikanten på denne måten, så får vi to trikanter som er like store. Uansett hvordan denne trikanten ser ut, ser at det kan variere trikantene her, og vi ser det at arealet er hele tiden det samme. Dette er kanskje ikke så uventet, men vi skal gå videre. Her har vi gått et hakk videre, og vi har gjort en del av arbeidet allerede. Vi har altså klippt ifra et hjørne og til midtpunktet på motstående sida. Og så tenker vi at vi har klippt på samme måte fra et annet hjørne til midtpunktet på motstående sida. Kanskje en kan tenke seg at en tegner dette her før en klipper. Da får vi opp tre trikanter og en firkant. Uansett hvordan den opprinnelige trikanten vår ser ut, vi ser også at den ene trikanten er større enn de to andre. Så har jeg allerede lagt oppå mange kanter her, og her, og her, og her, som jeg har vist tidligere, og så har jeg skjult den underliggende trikanten. Så går vi inn, velger areal, klikker på den og den, og vi ser at arealet av den største trikanten er lik arealet av firkanten. Hvis vi klikker på de to små trikantene, så ser vi at de er like store. Vi har altså to små trikanter som er like store, og vi har en stor trikant og en firkant som er like store. Uansett hvordan vi flytter på dette, så vil vi si at dette forholdet holder seg. Her har vi gått et hakk videre, der vi har først tegnet opp linja derfra til motstående sides midtpunkt, linja derfra til motstående side midtpunkt, linja derfra til motstående sides midtpunkt. Vi ser her at vi får seks trikanter ut av den ene trikanten vår. Det ser ut som om disse tre linjene krysses i samme punkt. Er det en unøyaktighet, eller er dette korrekt? Skjer de hverandre i et bestemt punkt? Det skal vi se litt nærmere på. Vi går opp her og velger det som står skjæring mellom to objekt. Velger den ene linjen der, og klikker på nabolinjen der. Vi ser at vi får opp et punkt der, som da er kryssingspunkt. Og hvis vi ser her borte,
x-koordinaten er 3,9 og y-koordinaten er 0 for punktet G. Tilsvarende klikke på den linje som allerede har brukt og klikke på nabolinje der igjen. Og vi ser her at vi får opp et punkt H som har nøyaktig det samme koordinaten som punktet G. Så det vi kan si at punktet G og H er akkurat det samme. Så det ser ut som om disse tre linjene virkelig går gjennom samme punkt. Så kan vi jo lure på, hvis vi tar flere desimaler med her, vil vi da finne en forskjell? Hvis vi går inn på innstillinger, velger avrundinger, vi velger for eksempel 5 desimaler, og vi utvider litt her, og vi ser det at disse koordinatene er nøyaktig like. Hvis jeg flytter på disse nå, så ser vi at koordinatene endres, men fortsatt så får vi de samme tallene her. Det kan altså se ut som de tre linjene har felles skjæringspunkt. Vi kan jo prøve enda mer. La oss gå opp til avrundingen 15 desimaler for eksempel, og vi gjør her sånn. Og da begynner vi å se noe rart her. Hvis vi ser her, så ser vi det at koordinaten ender på 34, og det ender på 33. Hva betyr det? Betyr det at det er en unøyaktighet i GeoGebra på 15. desimal? Eller betyr det at linjene ikke har felles skjæringspunkt? Vi kan jo prøve oss litt fram, og vi ser her for eksempel at det er de samme. Vi ser her, det er de samme. Og vi ser her at det er det samme. Det er nok slik at de har et felles skjæringspunkt, og at det er en unøyaktighet i GeoGebra når vi tar med 15 desimaler. Så skal vi se på areal av disse 6 trikantene som vi har nå fått. Gå inn der og velge areal. Klikke på den ene. Nummer 2, 3, 4, 5, 6. Nå blir det ganske så uoversiktlig her. Flytter litt på disse. Men vi ser her at arealet er akkurat like, uansett hvilken form denne trikanten har. I denne spillelista med trikanter skal vi ta for oss ulike sider ved trikantene. Trikanter er rare, ikke sant?